Feil. Vel, ja, det godt gjort. Skal ikke dømme Førde for å være høyre kort. Jeg ser på, men da må Lere også snu seg. Lere sto så andre veien. Langt inn, får. Og det går på linja. Satt godt ut. Siden Hugo ser ut sånn. Kommer Hanan Ole. Steppa inn for Petter. Oi, og Jan Olav får det fram til Mofjell. Sender i stolpen! Det er bra spill. Ja. Det kan bli tett i elva i dag. Vi ser hvordan det utvikler seg her. Ja, oi. Oi, oi, oi! Kunnskåring av... Mikkel Kine Andersen tar med seg... Remo inn til Høgvold. Det jo ingen venstreskytt. Det vel ingen skytt, kan noen vil noen hevne, men spesielt ikke venstre. Får den til. Oi, stolpen igjen. Røring, kommer den lange. Steinhardt, 5 meter over bakken, kommer til Jensen, inn på Mofjell på blank, og setter den da! Få på denne isen. Stavik begynner på nytt. Jo. Jensen. Oi, oi, oi! Løgnen som bare stopper kontant. Ullheim begynner tilbake. Luggingen og tilta, Jensen. Fredrik Ransborg rundt. Bommer på ballen i avslutningen. Schmidt. Jensen der. Ta med seg Brune, tenker jeg. Der, ja. Og Brune setter den. Trykt og godt til Rengstø. Da jokeren spilt da, Christian Ransborg nå flyttet opp på topp, og det blåser straffe. Herman Hole da, driller Shabobab, og han hos Hole. Lukker opp den der, og så det kølla der, ja. Den det Jensen som skal da. Ja, to putta i Sarsborg, men Jensen i dag. Og det skal holde ball. Ullheim klarer igjen, bare vekk. Vinning. Treffer feil mann. Blikker vanskeligere å spille nå enn i starten av første gangen. Jensen da, skuddlege, setter til Mofjell. Åh, gjør ingen feil der. Han gjør det godt igjen, Asklund da. Han har med seg kompisen innenfor. Asj, trenger vel ikke å slippe den der. Nei, det... Får jo ikke noe mer hjelp han da, i det legget. Remo, Mofjell. Passning bak, men Mofjell får med seg. Og, Yprin. God redning. Bra redning, ja. Men, Retur. Vagt begrep, så du tar de sjansene du selv vil da hjemme. Mofjell, Sarabi. Nå veksles det bra her. Det betyr at det kommer til å være bøy. Nydelig ball fra Jensen. Sett den da. Sett den, Andreas Grimmingstad. Det er bra. Avsluttes. Her blir det spist opp. Jensen. Med Høgvold. Jensen. Dura her, og til Brune. Sett den da. Den hekter i vann. Den stopper i vannet, og så er det Høgvold til slutt som foregår en enhåndsvipp, eller? Ikke Brune som klarte han selv. Killingstad da, setter 7-0. Oi. Fredrik Ransborg slipper til Henrik Brune. Odde. Da 50-50 vinneren trukket, som dere ser da, til en premie på
1290 kroner. Det noen år siden. Ja, det, jeg hører du sier det. Langt fra Ullern, som blir for kort. Med offside. Så sager vi. Men bra driv. Fin I høygål. Der skal du. Hadde vel en tanke om å spille Libre da, men... Den gikk til Jesper 2 og har funnet seg tilbake på plass. På bekken. Der han begynte før han spilte Libro I fjor, siste året hans da. Og Brun igjennom. Og Oi. Setter den. Men, Nei, det var mine. Men du kunne jo også holdt en avslutning av deg, for du hadde vel ikke truffet ballen først. Brukt tid på... Ufrivillig venting. Kommer vi Kili Andersen. Andersen igjen da. Og setter han da. Ja, ja da. Nei. Der så vi samme synene, Alex. Jeg sa for at du hadde vel... Ikke truffet ballen først. Brukt tid på... Ufrivillig venting. Kommer vi Kili Andersen. Andersen igjen da. Og setter han da. Ja, ja da. Nei. Der så vi samme synene, Alex. Jeg så som det gikk mellom beina. Sarabi på høyre skuddet. Og Mofjell. Mofjell. Får den. 10-0. Trøkker den inn. Bestemte seg før den passet inn gikk. Ja. Den skulle ut der. Landsborg til Fredrik Landsborg. Til Jensen. Oi! Opp I nettaket. Over skuddet. Ja, da det litt annerledes, men vi har fått grunnuttalelsen I behold da. Mofjell har fire goller og... Skal Ullern skåre her da? Kommer skuddet? Ja. Nei da. 8 møter med mye fukt I svampen. Og da mister du litt feeling. Så og Killingstad har et UF-et skudd. Når den på humør. Da blir det... Bakre, Petter Øyning, og den sitter. Det var feiltreff som gikk inn på deg, Brune. I nettveggen. Og den det med ledig her. Prøver seg på et sånt spredt utkast. Det ikke det beste på denne isen. Hvertfall når du gir litt sånn halvhjerta. Mofjell lurer med seg ballen videre. Og I stanga igjen. Hans... Petter Øyning. Med seg Fredrik Gransborg, Remo, tilbake til Petter Løyning, slutter til Jan-Olav Løyning, Thomas Jensen, bam I nettaket. Petter Løyning, Sarabi, Jensen, skudde, mål. Aha, det motsatt. Klassisk bader litt. Oi, det smart. Og bra redning! Skal vi se da om Ullern kan få pynta litt på resultatet og gå inn resten av julestria med unngå en smultring. Det klarer hun vel kanskje. Og der da. Lerøy er ute. Heltene da.